ettermiddag, alle sammen. Og velkommen til dette møtet som vi har kalt Hjernen er deg. Den er meg, og deg, og deg, og deg, alle sammen. Dette er et møte som arrangeres i samarbeid mellom Hjernerådet og Oslo Universitetssykehus nevrologisk avdeling. Og veldig glad for alle dere som har kommet, og vi bare kom inn, dere som står bak der, og finner en plass. Så med meg så har jeg faktisk en hjerne til. Velkommen! Hvem er du? Jeg er nok hjernen. Men i all verden, hvorfor er du kommet hit? Du, vi er her for å markere flere ting, men aller mest fordi vi er veldig opptatt av å formidle kunnskap om hjernen. Mitt navn er Magne Wang Fredriksen. Jeg får lov til å være her fordi jeg er styreleder i Hjernerådet. Og kanskje jeg skal forte meg å si hva jeg heter også. Ja. Jeg heter Hanne Flinstad Harbo, og jeg er avdelingsleder på nevrologisk avdeling på Oslo Universitetssykehus og professor på Universitetet i Oslo. Så sammen skal vi lede denne kommende timen. Ja, Jan Magne, hva er egentlig Hjernerådet for noe? Hjernerådet er en sammenslutning. Det er egentlig en paraply for så å si alle fag- og forskningsmiljøene som er opptatt av og jobber med hjernen, eller forsker på hjernen. Og det er alle brukerorganisasjonene, mer eller mindre i Norge, som også gjør det samme, men hjelper mennesker med utfordringer knyttet til hjernen eller altså sentralnervesystemet. Og mange av dere er her, både her inne og ute i Arendal, så vi representerer 200 000 brukere og 5 000 fagfolk. Og hvis noen lurer på hva en nevrologisk avdeling er, så kan jeg fortelle at det er et sted hvor vi prøver å diagnostisere og behandle og hjelpe pasienter som har all verdens nevrologiske diagnoser. Så det er et veldig bredt felt, og vi er veldig opptatt av det vi kaller for hjernehelse generelt, for friske og for de som har fått sykdommer. Og det er vi jo, fordi at dette berører alle, som Hanne var innom. En av tre vil en eller annen gang i livet berøres eller rammes av sykdom knyttet til hjernen, og vi vet at det er store utfordringer knyttet til det, og derfor er det viktig å skape forståelse og vekke nysgjerrighet om dette helt unike, fantastiske organet, som egentlig er den mest komplekse strukturen som finnes i universet. Ikke sant? Og i tillegg til at dere nå skal få møte tre flotte representanter for unge, lovende forskere og leger som jobber i den avdelingen, som jeg er veldig stolt av å være leder for, så skal også Hjernerådet få lov til å vise litt smakebitter på en utstilling som er rett borte i gata her. Absolutt. Vi er utrolig stolte av at vi i dag kan få lov til å presentere Hjernen er deg. En fantastisk fotoutstilling som på mange måter illustrerer mange sider av hjernen og det å ha ulike utfordringer knyttet til dette. Og vi skal komme tilbake til det, og vi har med oss kurator og prosjektleder for dette som skal få lov til å fortelle litt om det. Fint. Er vi da klare til å gå i gang? Da kjører vi i gang. Da kjører vi. Så da ønsker jeg velkommen opp Kaja Nordengen og Lasse Pilstrøm i første omgang. I tillegg til det jeg har sagt om disse, så kommer etter hvert også Einar Høgestøl opp midtveis. Og alle disse tre, i tillegg til å være veldig engasjerte forskere og nevrologer, så er jo dere også veldig opptatt av nettopp det å snakke om og skrive om hjernehelse og forskning. Kaja er jo forfatter av den kjente boken Hjernen er stjernen, og Lasse, han skriver i Morgenbladet veldig jevnt og trutt om alle mulige ting rundt denne type problemstilling. Velkommen og vær så god. Tusen takk. Tusen takk, Anna. Så vi har jo vært så heldige å få snakke om det at vi er hjernen vår, og da kan vi egentlig hoppe direkte videre til: hvem er du? Lasse Pilstrøm heter jeg. Jeg har vokst opp i Oslo, er 41 år og har tre barn, og jobber da som lege og forsker på nevrologisk avdeling på Oslo Universitetssykehus. Og du, Kaja? Ja, jeg heter Kaja Nordengen. Jeg er ikke fra Oslo, jeg er fra en bygd og til og med odelsjente i Østfold. Men jeg er også hjerneforsker og lege ved Oslo Universitetssykehus i Oslo. Gift, tre barn, to barn. Krever deg det.
skrøyte på meg. Nei, for det gjelder å ha orden på det som vi kan kalle sånne autobiografiske data som vi forteller om nå. Det gikk det litt i sur for deg, Kaja, men det jo sånne ting vi ofte sier da når vi blir spurt hvem vi Så hvis vi hadde sett på hjernen min da, hvor det hadde vært en liten bug i systemet der da? Ja. Nå var det isselappen som ligger øverst der som feilet litt for deg, Kaja. Ja, for... Det var ikke planlagt, det lover jeg, det var helt spontant. Så hvis vi ser på tegningen her da, hjernen den jo, vi har to hjernehalvdeler, en høyre og en venstre, og så deler vi opp hjernen etter hvor under skallen den sånn at under tinningen så har vi tinninglappen, og i bakhodet så har vi bakhodelappen, og i issen da, som vi snakket om nå, så var det isselappen, og foran her, og det faktisk ikke bare i panna, men hvis vi har litt sånn ordentlig høy panne gått bak her, så har vi pannelappen. Og nå snakker vi om jeg. Hjernen deg. Hva jeg? Og når noen spør deg, hvem du? Og man svarer sånn som vi gjorde nå, da var det islapp. Autobiografiske data. Men vi jo veldig mye mer enn navnet vi har fått av foreldrene våre, og jobben vår. Og de tre barna? To? To, tre, ja. Og... Hvordan vi blir oppfattet av dem rundt oss, det jo veldig... Det som har mye å si da, jo følelsesuttrykket vårt. Vil du for eksempel si at du en oppfarende fyr? Nei, oppfarende, det jeg tror ikke noen av vennene mine vil kalle meg det. Altså, jeg nok litt mer en sånn behersket type, tror jeg selv i hvert fall. Men har du altså, har du ikke et lite soft spot en gang på... Ja, nå drepte de jo hun Freya da. Da ble jeg veldig sint, men... Ellers så tenker jeg at hvis du spør om det noe sånn spesielt som kan gjøre at jeg føler at jeg blir veldig fyret opp, så tror jeg det litt allmennmenneskelig, men at hvis noen for eksempel er slemme mot barna mine og behandler dem dårlig, så da kan det koke litt over. Det kjenner jeg at det tenner et eller annet inni meg. Og det å på en måte kjenne at man blir ordentlig sint, så sint at man kanskje kan finne på å si ting man angrer på etterpå, begynner å liksom hamre løs på en mail som du ikke bør trykke send på. Hvor gjerne det? Ja, da tror jeg du tenker på, inni tinninglappen her, så ligger en kjerne som vi kaller for mandelkjernen, eller amygdala på latin, som er knyttet til sånne responser som frykt og sinne. Da. Mm. Ja, ikke sant? Litt mye av det vi snakker om i dag, om jeg, er jo liksom litt mer mot hjernebarken. Men der det en av de liksom, evolusjonært sett ordentlig gamle. Ja, for det jo sånne urresponser når man truet og sånn, litt sånn fight or flight, det vekker veldig sterke responser også, så det deler vi jo med mange dyr og er evolusjonært veldig gamle hjernefunksjoner da. Og nå ser vi jo hjernen fra siden, men hvis vi hadde dratt tinninglappen litt ned og pannelappen litt opp. Der det en lapp til som ligger under som en liten øy av hjernebark litt mer midt inne i hjernen, som vi kaller for insula, som også betyr øy på latin. Og der lærte du meg noe nytt, Kaja, som jeg må innrømme at jeg ikke visste fra før, om hva slags funksjoner den kan ha knyttet til dette med jeget, da. Ja, for det jo fortsatt sånn i hjernen at det ganske mye vi ikke helt klarer å knytte akkurat til hvor hjernen men noe av det insula kjent for, det gjenkjenning. Altså det at vi, og det jo ganske unikt for oss mennesker også, det at vi kan se et bilde av oss selv, eller se oss i speilet og gjenkjenne at det oss. De av dere som har hund har kanskje sett den så bjeffe mot sitt eget speilbilde. Mens et menneske, etter hvert som vi vokser til, vil kjenne igjen oss selv. Og vi vil også kjenne, ikke sant, sånn som når jeg spurte om du var oppfarende fyr, så svarte ganske umiddelbar respons på at det var du ikke. Mm. Og det også det å gjenkjenne hvilke egenskaper vi føler passer med oss, og hvem som ikke passer i det hele tatt, det blir også innsula. Ja. Og historien vår. Ikke sant? Det at vi husker mange historier fra barndommen, men det at vi umiddelbart kjenner igjen det som vår egen historie blant dem, og det vi bare har lest i en bok eller sett på en film. Så uten den hjernestrukturen her, da, insula, så hadde det ikke vært så rett for meg kanskje å svare på om jeg var oppfaren eller ikke. Nei, da hadde det blitt litt verre. Så, og det jo, der sa du egentlig noe viktig. Fordi når vi skal snakke om den lappen her, den aller, aller største, så det jo nettopp det med skader som har bidro til å aller, aller først sette dem på kartet. Ja, for det jo sånn at hvis store deler av hjernen blir skadet, så vil man jo
blir veldig syk og taper mye funksjon og ting vil det vil ikke være så lett å skille hvilket bidrag som kommer fra ulike deler av hjernen, men historisk så har det vært noen pasienteksempler der noen har fått veldig lokaliserte skader som rammer en spesielt område spesifikt. Og da har man lært nye ting om hva disse områdene gjør. Og så er det et veldig kjent historisk eksempel som alle som jobber med hjernen eller er utdannet innenfor vårt fag antagelig vil ha hørt om, men som vi tenker å fortelle dere om allikevel. Så hvis vi ser på pannelappen her, da, så ser vi at vi har delt den opp i to med en sånn stiplet linje der. Den aller bakerste delen av pannelappen, det er motorikk. Sånn at hvis du skader den på den ene siden, så blir du lam på motsatt side. Men det som er i fokus når vi snakker om jeget, det er det vi kaller prefrontal hjernebark. Ganske rart, hvor? Ja, for pre, det betyr foran, og front betyr jo også foran, så det blir litt sånn dobbelt, litt smør på flesk. Men hvis noen skulle være usikker, det er helt, helt foran. Og det var jo der han du begynte å snakke om nå, han som het Phineas Gage og levde på midten av 1800, han skadet akkurat den forreste delen. Stemmer. Og du har til og med valfartet til et museum som viser frem skaden hans og det hele. Her ser dere bildet av ham. Og han Phineas Gage, som han het, han jobbet med å lage jernbane i USA. Og skulle blant annet stappe dynamitt ned i sånne huller som de fylte med dynamitt for å sprenge fjellet. Var det ikke sånn, Kaja? Jo, så som du nevnte, man har jo utstilt både hodeskallen hans og den stanga han holder i hånda nå på biblioteket på Harvard. Og da jeg var der, så fikk jeg liksom tatt bildet av datteren min foran den hodeskallen. Tenkte at hun var 2 år da på det tidspunktet. Jeg tenkte, hun vil takke meg nå, bli voksen. For han er liksom skikkelig sånn superkjendis i nevroverden da. Og her ser dere han, du ser det er noe galt med det venstre øyet hans, så han har fått en skade i det området, men du vil, når du viser det neste bildet av hva som skjedde med det spettet, så vil du nesten ikke tro at det kan gå så bra med hodet hans. Og da den ukontrollerte sprengningen kom, og det spettet gikk inn under her, gjennom øyehulen, gjennom prefrontal hjernebark på begge sider, ut på andre siden. Og det var jo både blod og hjernemasse, men det høres så dødelig ut, men han var det ikke sånn at han gikk rundt og var bevisst og kom seg ganske kjapt? Han reiste seg opp, han, og gikk det nærmeste hestet og kjærere og ble kjørt til lege. Hadde infeksjoner noen uker, men kom seg. Og da trodde man kanskje at han kunne begynne å jobbe igjen, og at dette skulle gå bra. Men det gjorde det ikke, fordi selv om han så ut som seg selv, og han kunne gå og snakke som før, så sa de som kjente han at han var no longer Gage. Han var ikke seg selv lenger, og det var jo ganske kontroversielt på den tiden, og det fra en dag til neste, etter en skade i hjernen, veldig lokalisert skade i hjernen, for å endre personlighet. Det at personligheten var noe fysisk noe som var i hjernen. Og det gikk ikke akkurat i positiv retning, den endringen. Han ble vel en ganske vanskelig type å omgås for andre, var det ikke sånn? Jo, for når vi snakker om den prefrontale hjerneparken, den er jo, har jo veldig mange viktige funksjoner for jeg egentlig, og en av dem er jo det med at vi klarer å beherske oss. Altså det at vi, sånn som vi snakket om amygdala, ikke sant? At vi begynner på en sinne mailen, så trekker vi pusten, tar oss en kaffe, visker den ut og formulerer oss en gang til. Ikke sant? Eller vi, barna gjør noe provoserende, og vi på en måte teller til 10 og vender det andre kinnet til. Ikke sant? Og da er det på en måte prefrontal cortex som snakker amygdala til fornuft. Ja. Sånn er det interne makthierarki i hjernen. Absolutt, og det skal vi være glad for. Og det skjedde jo ikke for Phineas Gage da. I tillegg så ble framtidsplanleggingen hans påvirket. Ja. For da, dere har sikkert hørt om en sånn marshmallow-test, hvor man ber små barn om å vente med å spise en marshmallow, så får de 2 litt senere. Denne typen planlegging og utsette belønning er også knyttet til dette hjerneområdet. Og vi er jo, dette er spesielt menneskelig, vi er jo den beste arten på kloden til å utsette belønning da. Ja, og det og hvis vi tenker på oss mennesker, det er vi faktisk kan gi oss en klapp på skulderen for. Og så tenk hvor mange ting vi gjør som vi får belønning for kanskje flere 10 år senere. Og så sånn, en ting er selvfølgelig studie, men bare når du planter et lite epletre, du vet at det er lenge, lenge, lenge til du får den belønningen. Mm. Men ja, det er unikt for oss mennesker. Og dette var jo et sånn tidlig eksempel som ble veldig berømt, og som skjedde på en tidlig historie, da det kanskje ikke var helt akseptert dette med at
personlighet og sånne hjernefunksjoner som vi snakker om nå var fysiske egenskaper da, knyttet til hjernen, men senere så har man jo hatt mange andre eksempler. Og da det jo sånn nå at hvis man for eksempel har en forbryter som har begått en eller annen bestialsk handling, og som overraskende på omverdenen har endret personlighet radikalt, så vil det være naturlig å gjøre et MR-bilde av hjernen for å se, kan det være for eksempel en svulst i dette samme området prefrontal cortex som ligger bak da? Ja, så når vi da snakker om jeg, og så det jo sånn at den prefrontalkorteksen, den hovedrollen. Men jeget jo fordelt i store deler av hjernebarken vår. Så hvis jeg skulle ha spurt deg igjen, da, Lasse, hva det som viktig for jeg? Ja, kanskje man skulle svare litt mer komplekst enn å bare liste opp hvor mange barn man har, og hvor man bor og hvor man vokst opp og sånn. Det som vi har prøvd å vise med denne samtalen jo at du hjernen, at jeg sitter i hjernen, og at det ikke så enkelt som at det på ett sted. Altså, filosofene, før man hadde denne innsikten, filosoferte jo rundt dette, hvor kan bevisstheten sitte, og Descartes kjent for å ha knyttet dette til en liten kjertel i midtlinjen, som et kongelig kjertelen. Men det vi ser her jo at det jo store områder av hjernen som involvert og bidrar, og det ikke egentlig noe sånn, vi kan jo liksom kutte og si at dette grensene. Nei, ikke sant? Så, sånn som du sa, så har vi isselappen, som har de autobiografiske data, og vi snakker jo om følelsen og følelsesuttrykk fra tinninglappen, og gjenkjenning i insula. Og ikke minst det med at vi har kontrollerer de andre hjerneområdene og kan planlegge for fremtiden for i prefrontal cortex. Ja. Så det var jo en pasienthistorie hvor, i en rettssak hvor man trakk det frem og sa at det var ikke meg, det var hjernen min. Mm. Og det man sa om han Phineas Gage var jo at han så ut som seg selv, men han var ikke lenger seg selv. Sånn at jeg tenker at sånn, du jo deg, og jeg jo meg, uavhengig av om barna våre holdt oss våkne om natta, eller om vi ser ut som oss mer sedvanlige selv. Ja. Fordi, for det deg, Kaja, her til venstre. Ja. Eller kan vi være helt sikre på det? Ja, for hvis jeg hadde blitt hjernedød, og du hadde hatt en multiorgansvikt, og man hadde plassert din hjerne i min kropp, når den personen der hadde våknet igjen, så hadde jo ikke den personen kjent igjen mine barn. Nei. Da hadde det blitt tre, og ikke to. Da hadde det blitt riktig, ikke sant? Det var det. Og noen kaller det en hjernetransplantasjon, men vår påstand jo at dette var en kroppstransplantasjon. For man må jo se det fra perspektivet til jeget, til det som bærer av identiteten til individet. Og det vil jo være hjernen, så det egentlig kroppen som man da, som da jeg ville fått. Var det ikke sånn eksempelet var? Jeg fikk din kropp. Ja, ja. Din gamle kropp. Sånn at jeg, hvem? Hvem er du? Jeg hjernen. Ja. Og den hjernen, den kan man jo også avbilde. Ja, for nå tenker vi å ta opp en kontrast her mellom hvordan man ser ut og hvordan man inni, men det som inni har jo egentlig også et utseende, det bare ikke det at vi kan se det til daglig. Og det kan man avbilde med sånne MR-teknikker, og det heller ikke helt likt gjennom livet. Nei, og her har vi med oss kollegaen vår, Einar Høgsel. Velkommen opp, Einar. Tusen takk. Og Einar, du forsker på noe som heter hjernealder. Ja. Hva det? Ja, dere har jo sikkert sett på internet eller aviser at det finns, man kan ta fire spørsmål, så finner ut man hvor gammel hjernen din. Det jo basert på spørsmål og egentlig litt sånn, ikke helt vitenskap. Men dette her har man faktisk gjort da, egentlig de siste nesten 20 årene, ganske detaljert, basert på MR-bilder. Og MR har mange av dere hørt om. Det en måte å ta bilder av hjernen, som Lasse sa. Og da kan man illustrere det med sånne bilder man ser til venstre her. Det som egentlig MR-bildene, det masse, masse datapunkter. Ikke sant? Så det bare en visuell fremstilling vi har for å få bildene opp. Og det sånn de har blitt vurdert av egne leger i lang, lang tid. Radiologer kalles de. Men
så det jo blitt skjedd ekstremt mye på datafronten I det siste. Sånn at disse dataene har forskere, da, som jeg en av, tatt ut og gjort masse spennende med. Så nå bruker man kunstig intelligens, noe som heter dyplæring, og så tar man alle de datapunktene I hjernen, 2 millioner datapunkter, og så kverner man det gjennom. Og når det finnes det masse friske sånne MR-bilder man kan få tak I, som man har fått tak I, de jeg sitter og forsker med, har fått tak I 55.000 friske kontroller. Og da kverner vi dette inn I en datamodell, og så finner man ut en hjerne som 55 år gammel. Hvordan ser den ut? Og det ikke et spesifikt utseende, men det masse forskjellige variasjoner av den. Og så kan man ta MR-bildet til en hvilken som helst pasient, eller person, unnskyld, alt ikke pasienter. Og så kan man få ut en alder på den hjernen. Og så jo spennende, det like gammel som den pasienten egentlig Og det jo noe av det vi også forsker på da. Ja. Så vi kan være eldre eller yngre inni hjernen enn det vi med bursdagslysene på kaken? Ja, ikke sant? Det jo ikke alltid sånn. Man kan jo se på ansiktet, ser man eldre eller yngre ut, og det jo også mulig. Men å faktisk si om hjernen har hatt litt hard mer fart, har den ikke fulgt alle rådene til hjernerådet, hvis dere så på baksiden av disse flotte skjortene til Magne, ikke sant? Jeg tar jo meg selv I det, ikke sant? Jeg sover jo ikke 8 timer hver dag, for å være helt ærlig. Jeg prøver å trene regelmessig, men Magne trener mer enn meg, for han sykler litt raskere enn meg I dag. Spiser sunt og alle disse tingene, da holder jo hjernen seg relativt frisk. Men så det jo sykdommer også som kan gjøre at hjernen ikke holder seg like frisk. Ja. Ja, for hva kan dette brukes til? Sånn, det jo, høres jo ut som et morsomt leketøy, men hva kan det brukes til I praksis? Ja, vi tenker jo at i sykehusverden så kan det jo brukes til å ha en egen markør. Ikke sant? Man tar en blodprøve for å se om man har høyt kolesterol, og så kan man ta en kjøre MR-bilde gjennom et program, og så ser om man har høy eller lav hjernealder. Og så kan man knytte det opp mot det jeg spesielt interessert I, ja, sykdommer. Og se om man kan bruke det I det som veldig hot, som kalles da persontilpasset behandling. For å se kanskje noen burde ha mer aktiv behandling, eller kanskje noen kanskje ikke trenger så mye behandling. Så vi der I dag? Kan man dra på sykehuset og få målt hjernealderen sin? Jeg kan gjøre det, men som dere spurte meg I sted, jeg har ikke tørt å gjøre det på meg selv. Så selv om det faktisk positivt å ha barn, da, ikke sant? Jo flere, jo bedre. Så Lasse, du kanskje enda yngre. Der skryter man seg opp litt, ja. Så fint å skryte på. Da blir man faktisk enda yngre igjen. Men vi håper jo å få dette på plass ganske snart. Det ganske vanskelig å få sånne her ting fra forskningsverden inn I sykehuset, som dere vet. Det tar ofte mange år. Så vi håper at vi har dette her I løpet av et par år, og at man kan bruke det som en del av sånn persontilpasset behandling. For å se om hjernen din like gammel som den du tror du eller om den trenger litt ekstra omsorg. Mm. Spennende. Tusen takk. Ja, vi snakkes mer etterpå. Det gjør vi. Ja, nå jeg sikker på at det var mange som ble litt nysgjerrige og kanskje litt skremt. Man skal tenke på om man har tatt ordentlig vare på hjernen sin og hvordan det egentlig står til der inne. Og man får jo håpe at man har, I hvert fall ikke veldig mye eldre I hjernen enn man på klokken. Men det som I hvert fall sikkert at vi kan jo ikke utsette hjernealdringen I det uendelige. Så vi vil jo alle bli gamle til slutt, vil vi ikke det? Jo, det blir vi jo. Og det vi ser når hvis vi ser på hjernehelse og hjernesykdommer, så ser vi jo at det en økning med økende alder. Ja, for du har jo sykdommer som for eksempel demens og Parkinsons sykdom. Mange hjernesykdommer som assosiert sterkt med økende alder og som på en måte eldre sykdommer. Og de forventer vi jo å få mer og mer av I samfunnet ettersom vi lever lengre liv og har bedre helse ellers. Så disse sykdommene forventes å bli mye vanligere I årene som kommer, og det en stor folkehelseutfordring som gjør at det ekstra viktig å tenke på hjernehelse fremover. Så hvis vi ser på den her da, fra Global Burden of Disease, så ser vi jo at etter hvert som vi har alder bortover her, så ser vi med økende alder, så ser vi jo at de mørkeblå her, det hjerneslag, mens de lysere blå, det det vi kaller nevrodegenerative sykdommer, også Parkinson og Alzheimer som jo vi forsker på. Ja. Da ser vi økning med økende alder.
Så dette fra en stor sånn internasjonal undersøkelse som ble gjort over hele verden, og sykdomsbyrdet her dreier seg om både død, men også at man lever livet med dårligere livskvalitet, eller må være for eksempel hjemme fra jobb og sånne ting. Så nå snakket vi litt om dette som kommer særlig i høy alder, sånn som Parkinson, Alzheimer, demens og slag, men nevrologiske sykdommer viktige gjennom hele livsløpet. Så hvis vi ser på disse aldersgruppene her, typisk sånn yrkesaktiv alder midten av livet, så de grønne her hodepinesykdommer, og de har veldig mye å si for sykefravær og lidelser i store pasientgrupper i det daglige. Og så har man også sykdommer som MS og epilepsi for eksempel, som viktige store nevrologiske pasientgrupper gjennom hele livsløpet. Og i Norge så jo hjernesykdommer en tredjedel av sykdomsbyrden. Mm. Og nå kommer en astonishing fact. Hør nøye etter nå. Hjernesykdommer koster samfunnet mer enn hjerte-karsykdommer, kreft og diabetes til sammen. Men da bruker de ordet hjernesykdommer. Men dette her var jo nevrologiske sykdommer. Så i begrepet hjernesykdommer, da har du også med psykiatriske Det riktig, så det nok litt av svaret på at det regnestykket ser sånn ut, at du også har store folkesykdommer som angst og depresjon, som betyr veldig mye for yrkesevne og sånn. Og i tillegg sykdommer som for eksempel schizofreni og bipolar lidelse, som krever veldig mye ressurser gjennom et livsløp å behandle. Men det jo ikke noe kunstig skille, dette med, det et kunstig skille, dette med nevrologi og psykiatri. Synes ikke du det, Kaja? Jo, for jeg synes det egentlig veldig gammeldags, også for alt handler jo, nå har vi jo snakket om hjernen og jeg. Vi har snakket om følelsene i hjernen, ikke sant? Og vi jobber da alle med det samme organet. Og selv om det fra gammelt da har vært et skille mellom syke og soma, nevrologiske sykdommer og psykiatriske sykdommer, så det jo, det skillet jo både litt kunstig og ikke så veldig skarpt heller. Det veldig mange av de nevrologiske sykdommene som veldig mye mer enn litt sånn korte skritt og dårlig balanse. Det jo veldig ofte både hallucinasjoner og nedstemthet og søvnvansker også som kommer med. Ikke vanntette skott og veldig sånn pragmatisk og historisk betinget indeling, hvilke diagnoser som havner på hver av disse avdelingene. Og historisk så det også sånn at i mange land så har nevrologien vokst ut av psykiatrien egentlig på 1800-tallet. Kanskje vil vi se at de vokser sammen igjen på et tidspunkt. Det blir litt spekulasjon da, men etter hvert som kanskje man også kan bruke flere av de samme typene utredningsverktøy i psykiatri og behandlinger som vi bruker i dag i nevrologi. Når man får bedre biomarkører og kan måle mer i hjernen til psykiatriske pasienter, jeg ser du nikker her med, for dette jobber du også med, så vil kanskje noe av den samme persontilpasset medisintilnærmingen bli brukt også innenfor psykiatrien, og disse fagene vil nærme seg hverandre igjen. Ja, ikke sant? For du nevner sånn høyteknologiske behandlinger. Tenker du at vi vil komme dit at vi liksom, mot liksom, en mer en sammensmeltning, menneskemaskin, menneske, liksom, nesten sånn kyborg? Ja, på en måte så kan man jo si at man har begynt med noen sånne ting litt grann allerede. Så på Rikshospitalet, hvor jeg jobber til daglig, på det som vi kaller for enhet for bevegelsesforstyrrelser, så jobber vi med Parkinson, skjelving og andre former for ufrivillige bevegelser. Og der det hverdagen at vi, sammen med nevrokirurgene da, opererer inn et pacemaker-lignende boks med et batteri under huden på brystkassen. Og så går det, dette et røntgenbilde, så går det ledninger opp langs halsen og opp på toppen av hodet. Og så borrer man hull gjennom skallen, og så dytter ned ledninger som går ned til kjerner, som ligger dypt nede i hjernen. Og så styrer man da denne boksen med en fjernkontroll og setter på strøm. Og den strømmen blander seg inn i hjernens strømkretser, og påvirker da på en måte balansen i de systemene som styrer motorikken vår, og gjenoppretter en slags balanse. Dette lærte man seg ved at noen fikk skader i akkurat disse områdene og ble friskere, og da tenkte vi, ok, vi kan forstyrre, ødelegge, det gjorde man først, men så etter hvert så fant man ut at man kunne litt mer presist forstyrre områdene med strøm. Og da kan vi skru av og på symptomene ettersom vi skrur av på den stimulatoren. Og det ser helt fantastisk ut. Skikkelig, ja, ikke sant? Da begynner man jo å få en sånn sammensmeltning, men her det jo likevel, det sendes et signal, men det tar ikke imot
signal, ikke sant, den elektroden her, per nå? Foreløpig ikke. Foreløpig så det på en måte at vi sender strøm ut fra elektrodespissen her. Men man begynner jo nå også å utvikle metoder som gjør det motsatte, som registrerer hjernens spontane aktiviteter. Så hvis man for eksempel har fått et hjerneslag som gjør at man kan tenke og planlegge og ønske å utføre en bevegelse, men et eller annet sted er kabelen fra hjernebarken og ned til muskelen brutt, så man ikke får aktivert muskelen. Da kan man tenke den samme tanken at man for eksempel beveger hånden, og så kan man dekode det elektriske mønstret. Hvis man da har registrerer den elektriske aktiviteten på overflaten av hjernen, så kan man dekode det mønstret og programmere for eksempel en robotarm til å gjøre samme bevegelse. Så det kan dere se på YouTube for eksempel nå, at en kvinne løfter en sånn kaffekopp og drikker med tankekraft, men armen som gjør det en robotarm. Ja. Da begynner vi å nærme oss, Kyborg, tenker jeg. Da begynner det å bli enda mer sammensmeltning, men jeg vil fortsatt si at man 99% menneske i en sånn situasjon, men det blir spennende å se hvor langt disse teknologiene kan komme etter hvert, og ikke minst hvor fort de kommer til det vanlige helsevesenet. Jeg tror jo dessverre ikke man har ressurser til å gi robotarmer til alle som har hatt hjerneslag foreløpig, men for spesielle pasientgrupper så kommer sikkert denne typen behandlinger til å komme gradvis på banen litt etter litt. Så det er jo veldig høyteknologiske og kule behandlinger, men det vi aller helst vil, jo å hindre at folk blir syke i utgangspunktet. Ja. Og sånn som når vi så på den oversikten av Global Burden of Disease, så vi at en veldig stor del var jo for eksempel hjerneslag. Og det vi vet fra når det en område i hjernen som ikke får surstoff, så dør de cellene. Men veldig mange av pasientene får jo tilbake funksjon. For eksempel mister talen i etterkant av slaget og klarer å trene seg opp igjen. Hva det egentlig som skjer da? Ja, for på en måte så det sånn at hjernen kan lære å gjøre ting på nye måter, og de gjenværende cellene man har, de kan danne nye forbindelser med hverandre, nervesammenkoblinger som vi kaller for synapser, sånn at det gjenværende systemet blir sterkere selv om man har mistet de cellene for alltid som på en måte dør i forbindelse med en sånn skade eller et sånt hjerneslag da. Mm. Ikke sant? Sånn at den gruppa som ikke har fått surstoff, den cellegruppa, de vil være død. I mange tilfeller kan du faktisk se et hull på MR-bilder der kjernen var. Ja, og det tenker jeg en viktig fellesnevner for dette. Det kan jo høres litt fragmentert ut dette hjernehelsefeltet, som om vi på en måte prøver å putte mange forskjellige heterogene ting ned i samme sekk for å på en måte skape et godt slagord rundt hjernehelse. Men det noen viktige fellesnevnere, og en av dem nettopp det at hjernen sårbar. Den regenererer ikke liksom som et beinbrudd vil gjøre, at du får nytt bein. Du vokser ikke ut en ny hjernelapp hvis noe skadet her. Så det en sånn viktig fellesnevner, tenker jeg. Og som du sa, så det jo bedre å forebygge enn å reparere. Selv om vi kan prøve å sette inn fancy proteser, så det ikke like lett å sette inn sånne robotarmer som det å sette inn en hofteprotese hvis man har brukket lårhalsen. Så vi må finne nye måter å også forebygge sykdomsutvikling i hjernen. Og sånn som det Einar som vi hadde her i stad, han jobber jo innen MS-feltet, der har man kommet innmari langt. Mye lenger enn vi kan skryte av i vårt felt. Ja, MS, der har de hatt mye suksess de siste 10-20 årene, hvor det har kommet sykdomsmodifiserende behandling, som ikke bare lindrer symptomer, men som gjør noe med selve den underliggende sykdomsprosessen. Så MS jo en betennelsessykdom, og nå kan man forebygge og dempe den betennelsen og forhindre skader på hjernen, sånn at prognosen ved MS veldig mye bedre i dag, bare enn da jeg begynte å studere medisin. Så der har det vært store fremskritt. Men i de neurodegenerative sykdommene, de som vi så, som virkelig førte til at bølgen var veldig, gikk veldig mot høyre, altså mot økende alder, økende sykdom, der har vi ikke finnet ut hva som årsaken, og derfor har vi jo heller ikke klart å finne behandling, for vi må jo vite hva som grunnen til at dette her starter. Kaja og jeg jobber særlig med Parkinsons sykdom, som en sånn neurodegenerativ sykdom. Det et ord vi bruker om sykdommer som
måte skyldes en slags langsom slitage på nervecellene, som også associert med alder, hvor man en aldrende hjerne vil være mer sårbar enn en yngre hjerne. Men Parkinson kan man også få i veldig ung alder, også under 40 år. Ja, under 30 til og med noen ganger. Men her det, som du sier, det ikke så lett å vite hvordan man skal, hvilke angrepspunkter man skal rette nye behandlinger mot. Så når man skal forske på sånne sykdommer og prøve å finne ny behandling, så det en veldig lang prosess. Og det har vært en slags, nå som det har vært koronapandemi, så tror jeg at det har vært mye folkeopplysning. Folk har blitt veldig vant til en del sånne medisinske begreper som man ikke var så vant til før. R-tall og sånn. Men også innenfor dette med utvikling av nye legemidler, så tror jeg flere har hørt om disse, at det går gjennom flere faser. Og pasienter spør jo ofte, når kan det kanskje komme en ny behandling? Og da det veldig avhengig av hvor langt har den utviklingen kommet i retning av det punktet hvor man kan søke om godkjenning, og et nytt legemiddel kan komme på markedet i det vanlige helsevesenet. Så først så må det gjøres masse forskning for å forstå sykdomsmekanismene, hvor man ikke driver med noen eksperimenter på pasienter i det hele tatt. Det kan vi kalle for preklinisk, altså før man i sykehusavdelingen i klinikken, hvor man bruker for eksempel forsøksdyr eller cellemodeller eller sånt. Og første gang man da skal forsøke et nytt mulig legemiddel på mennesker, så gjør man det bare på noen få, ofte friske, frivillige, for å se at dette trygt, at det tas opp i kroppen sånn som man hadde tenkt. Man gjør forskjellige målinger for å få kontroll med hvordan legemiddelet oppfører seg i kroppen. Og så kan man gå videre til å teste dette på pasienter i litt større grupper. Man kan begynne å se litt på hvordan har det noen effekt på de symptomene man prøver å bremse. Og man fortsetter å sjekke at det trygt, at det ikke blir for problematiske bivirkninger. Og først dersom det lovende også i denne typen studie, så går man videre til en studie som stor nok til å virkelig vise med robuste tall at dette virker på sykdommen. Såkalt fase 3-studie. Så dere skjønner at for hver av disse trinnene så vil det være de fleste medisinene ikke kommer videre. Og vi trenger å forske både her og hele kjeden frem mot endelig godkjenning av nye legemidler før vi virkelig har noe som monner for folkehelsen. Så forskning for å kunne gjøre at hjernesykdommer rammer færre enn de rammer i dag, i en tredjedel av den norske befolkningen, så trenger vi jo forskning på alle disse nivåene. Men det jo noen ting vi kan gjøre selv da. Ja, Einar var litt inne på det og ga noen gode råd, og du har jo skrevet bok om dette også, Kaja, så kanskje du kan, det jo viktig budskap som gjerne kan repeteres litt, hva kan man gjøre selv? Og du innledet det jo veldig fint med å si at vi får ikke nye hjerneceller hvis noen dør i hjernen vår. Men det vi kan få, det nye hjernecellekontakter, altså vi kan, hver eneste nervecelle kan bli mer forgreinet. Og faktisk i så stor grad at det målbart. Altså, man kan måle at hjernebarken fysisk tjukkere etter at man har utviklet og trent på en spesifikk egenskap. Men så det jo også mer sånn generelle helseråd, som det med å trene og bruke hjernen, for i motsetning til å snakke om hofteproteser, ikke sant? Du kan slite ut hofta di, mens hjernen, den har bare godt av å bli brukt den. Vi trenger å bruke den, og mange av oss gjør jo det i yrkeslivet, men når man går om en person, må man kanskje være enda mer søke utfordringer i større grad. Og så det jo mer de generelle helserådene som også bidrar til bedre hjernehelse. Sånn som å ikke røyke, spise sunt. Følg opp blodtrykket, følg opp hvis man har diabetes, trene, legg til rette for god søvn. Og nå som Einar har skremt oss med hjernealderen vår, som kanskje kan være høyere enn vi hadde ønsket oss, så tror jeg mange kanskje har blitt motiverte til å tenke litt på dette fremover og følge den typen råd, da. Eller hva tror du? Ja, definitivt. Så da kan vi jo vel egentlig, nå har vi jo snakket mer om at hjernen oss, og at selve, ikke bare at hjernen uerstattelig og noe av det aller viktigste vi har, men det også det vi Ja. Det ikke bare at vi har hjernen vår, vi det. Det det som oss, og den må vi ta vare på. Så hvis vi spør, hvem du, Kaja? Jeg hjernen min, og du hjernen din.
Og så må vi jo reklamere for fotoutstillingen I Kulturkammeret. Så takk for oss. Tusen takk. Jeg håper du enig, Magne, at dette utrolig spennende og kjempeviktig. Jeg satt og tenkte på det, selv om jeg har lagt frem meg hjernen min, så satt jeg likevel og tenkte på at introduksjonen din passet veldig godt. Ja. Ikke bare dere fenomenale forskere, men dere har jo en utrolig formidlingsevne til å fortelle oss noe om disse komplekse områdene som vi trenger å lære av. Det pirrer jo nysgjerrigheten vår, og det pirrer forståelsen vår, og det gjør at vi I det hele tatt kommer lenger I vår kunnskap om alle disse områdene som vi trenger å vite mer om, som dere elegant pekte på. Veldig bra. Skal vi få opp Einar også, og så skal vi også få opp en person til, Magnar? Ja, fordi da har vi jo reklamert for det vi superstolte av her I Arendal, å kunne få lov til å dele med hele Arendal denne helt unike, fenomenale utstillingen vår. Og da ønsker jeg opp velkommen hit Hans Olav Forsang. Det lov å gi en applaus. Hans Olav kunstner og har vært kurator og vår samarbeidspartner I Hjernerådet for oss å få denne utstillingen på plass. Det 11 fotografer som har jobbet med 11 ulike temaer som vi nå skal se nærmere på. Og jeg hadde jo lyst til å starte, Hans Olav, med å spørre hvordan var det egentlig å få denne type oppdrag? Ja, det var ikke helt sånn det skjedde, men jeg ble invitert av Hjernerådet til å diskutere hvordan man kunne bruke fotografi til å sette hjernen på en litt annerledes dagsorden. Og det startet med et forslag om en fotoutstilling. Nei, unnskyld, en fotokonkurranse. Og jeg sa med en gang at det tror jeg ikke blir aktuelt. Vi må tenke større, vi må tenke mer ambisiøst, og så etter hvert så I tett samarbeid, så fant vi ut at vi måtte ha store ambisjoner. Og resultatet her nå, 4 år etterpå. Det ble en lang prosess på grunn av covid og alt det der. Og flere av disse prosjektene var avhengige av å ikke utsette sårbare mennesker for den type farer. Det vi ser her, ja, kanskje et av de fotografiene som aller flest kommer til å se først til. Hva det vi ser? Ja, nå ikke jeg eksperten her, men det en levende hjerne. Og når det ble nevnt på et eller annet tidspunkt, for kanskje så langt tilbake som for 3 år siden, at kanskje det mulig at vi kan fotografere en levende hjerne, da tror jeg var opp på bordet og sa at det skal vi gjøre. Og det må dere sørge for, Hjernerådet. Og det klarte vi. Så det jo et helt unikt og helt fantastisk bilde og en dokumentasjon av noe som så vakkert, så fascinerende, så velfungerende for de fleste av oss, og så skummelt. Så si veldig, veldig kort, hvordan fikk du det til? Det ble gjort et stort forarbeide fra Hjernerådets side I samarbeid med Ullevål. Og Kaja var med. Og Kaja var med. Som gjorde dette mulig. Men det som liksom morsom apropos her, det jo at vedkommende fotograf som har tatt dette bildet, Katarina Caprino, hun spesialist på å fotografere objekter, ofte døde objekter, briller, doruller, såpestykker og så videre. Og der hun en internasjonal toppklasse fotograf. Hun jobber som regel med et objekt hvis hun skulle fotografere denne flasken her på en perfekt måte til en stor kampanje. Så vil hun holde på I 14 dager og jobbe med det. Når hun skulle fotografere den levende hjernen så skulle hun få 1 minutt eller sekunder. Så det hun gjorde var at hun øvde først på karbonadedeig, så på kjøttdeig, og så ble det kyllingdeig til slutt, som hun mente hadde de rette refleksene og alt det der. Så det liksom ikke bare å løfte kamera og ta et bilde. Men kan jeg spørre, Kaja, sånn medisinsk sett, hvordan fikk dere det til? Vi samarbeidet med en patolog på Akershus Universitetssykehus, og det som unikt med hjernen her med den avbildningen jo også det at de fleste bilder som man
av hjernen er affikserte hjerner, ikke sant? Mens dette her jo en hjerne som fersk, og hvor du fortsatt har den nydelige rosa overflaten som en levende hjerne har. Og jeg synes det var veldig stilig det å fikk til, ikke sant? At du ikke hadde det sykehusmiljøet i bakgrunnen, men du på en måte løfter det opp på en helt annen bakgrunn enn vi ville sett på i en patologisal til vanlig. Men det, vi må bare avklare, den hjernen ikke levende på den måten at denne pasienten går rundt i samfunnet i dag. Den har vært levende. Viktig presisering. Vi skal gi dere noen smakebiter for dere som ikke har vært borte i kulturkammeret. Vi anbefaler selvfølgelig at dere tar turen bortom der. Der ser dere ikke bare illustrasjonene, men dere ser også flotte ord om hva man har tenkt og hva man forsøker å illustrere gjennom disse fotografiene. Så vi skal ikke stoppe opp ved alle bildene. Men jeg synes det var veldig fint å kunne si litt om det første. Men Hans Olav, det noe du mer fornøyd med enn annet her? Det mulig. Men først og fremst har dette vært en jakt på å få til en helhetlig utstilling som gir tilskueren en opplevelse, skape en nysgjerrighet og ikke minst bli berørt. Og det jo det jeg ekstremt glad for å høre, at det går rykter om at folk kommer på utstillingen og blir berørt. Da har vi lykkes veldig godt, faktisk. Bare kjapt her. Ja, nå har vi gått videre, men hvis vi går et tilbake. Denne utstillingen hadde som en ambisjon helt fra starten av relativt naturlige årsaker å ha et spenn mellom det abstrakte og det veldig konkrete. Og her har vi noen sånne eksempler. Øverst til venstre, underbevissthet. Det ikke så lett å fotografere konkret, men det da løst på en helt fantastisk måte av fotografen Trine Hisdal. Den til høyre en mer dokumentarisk sak som handler om barnehjernens utvikling. Og fotografen David Aasen har fotografert sin egen datter. Og det en av de få fordelene vi har hatt med at prosjektet har vart så lenge, at han kunne dokumentere datteren sin over så lang tid. Og nederst så har vi en annen unik dokumentarisk bidrag som handler om et menneskes situasjon før, under og etter en hjerneoperasjon. Så hvis dere besøker utstillingen, så får dere være med på hele den prosessen. Utrolig gripende og utrolig fint utført, og ikke minst vanvittig bidrag fra den det faktisk gjelder. Og igjen har vi fått unik hjelp til å gjennomføre det. Lasse, Einar, hva vekker, hva aktiveres i deres hjerner når vi ser dette? Ja, det bildet til høyre, det synes jeg ser veldig kjent ut. Det jo sånn jeg ser for meg hjernen, da. Men jeg tenker det så veldig fint å få oversatt mange av de tingene som vi tenker, eller som personer tenker om seg selv, at andre folk kan liksom føle det samme, da. Og så er det klart at folk opplever ting forskjellig. Blått kan være forskjellig for folk, og jeg synes det kjempefint at man kan leke seg med hjernen og inntrykk på den måten. Veldig bra. Jeg kan jo bare understreke, Hans Olav, at folk lar seg berøre. Og Lasse, hvordan påvirker dette deg? Jeg har jo ikke sett det før nå. Jeg har kommet rett med bussen fra Oslo, så har ikke rukket å se utstillingen live da, og ikke sett disse bildene. Men min første spontane tanke at det veldig flott at det en kombinasjon av det som kommer fra på en måte, vår fagverden, med sånne bilder som handlet om forskning der, og bilder fra operasjonssal og sånne ting, og på en måte det som skjer etter at man kommer hjem og før og etter operasjonen, at det knytter sammen da, en pasienthverdag og menneskenes liv med hjernen til det som vi jobber med, som fagfeltet vårt i hverdagen. At det virker som det liksom sømløse forbindelser mellom de liksom, lagene i utstillingen. Så det gleder jeg meg veldig til å se videre. Jeg må si at det bildet her, det en av mine favoritter på utstillingen. Altså, jeg synes det viser så tydelig hvordan historien på en måte sakte blir visket bort etter hvert som en demens utvikler seg. Og det synes jeg ble så tydelig i de bildene under den tematikken. Jeg synes det var veldig fint illustrert. Så det egentlig bare å gratulere Hans Olav med
hele prosjektet og alle disse verkene som, som nå man da kan besøke og se i Kulturkammeret. Jeg anbefaler virkelig å ta dere tid til det. Og det kommer til å berøre alle som tar seg tid til å være der. Tusen takk for at du hjalp oss med dette, og for at du hjelper oss med denne formidlingen som vi så opptatt av. Det har vært en stor opplevelse. La meg bare helt avslutningsvis si følgende. For dere som ikke har sett utstillingen, så er dette bare små smakebiter. Så ved å besøke utstillingen vil få en mye større og helhetlig opplevelse. Og jeg tror det er vel verdt et besøk. Og det er altså 11 fotografer som har jobbet med hvert sitt tema. 11 av landets desidert beste fotografer. Så mitt bidrag er egentlig bare å håndtere alle disse single-minded hodene og hjernene underveis. Og så vil jeg gjerne avslutte med å si at jeg har 5 barn. Er du helt sikker? Tusen takk, Hans Olav. Ja, men da, Hanne, altså vi kunne jo holdt på hele kvelden og snakket om denne tematikken. Det er ikke noe problem med det. Det er bare å ønske velkommen tilbake til nye møter. Og jeg vet blant annet så kommer det forskningsdager etter hvert. Hjernerådet har mange møter. Vi har også tenkt at noen av oss blir igjen her etterpå. Hvis det er spørsmål fra dere, så er vi rundt om litt grann. Og vi er tilgjengelige. Ja. Og da er det vel opp til oss å takke for at dere kom, at dere brukte tid på dette, og tusen takk til dere som på en helt fenomenal måte har hjulpet oss med å formidle dette. Dette er kraften i samarbeid i Hjernerådet, folkens. Det er en unik konsultasjon av fagfolk med interesse for hjernen og alle mennesker som rammes av hjernesykdom. Og på denne måten gjør vi alle litt klokere. Og så må vi takke enda noen flere før vi runder helt av, Magne. Det må vi. For dette hadde vi ikke fått til uten en støttende hånd. Og jeg vet ikke, Hans Christian Lillehagen er generalsekretær i stiftelsen DAM. Er du her? Nei. Men da skal vi sørge for at han får takk fordi stiftelsen DAM har vært med å finansiere dette. Og som dere ser, så er det også en rekke firmaer som har vært med å sponse dette arrangementet og denne utstillingen, som vi også kommer til å gi en liten oppmerksomhet. Fint. Og da kommer jeg med doggybaggen min til disse flotte unge forskerne etterpå. Og så ønsker vi dere alle fortsatt en fin Arendalsuke. Og god lykke med hjernehelsen. Og velkommen til Kulturkammeret for å se på utstillingen. Tusen takk for at dere kom.